Mitt hår grått, mine venner dør. Det vondt på steder det var deilig på før. Som en kåt og kastrert handkatt om vår. Så nå jeg plassert her i sangenes tårn. Jeg spurte Alf Prøysen hvor ensomt kan det bli. Han har ennå ikke svart, han har sikkert ikke tid. Men jeg hører han hoste om natta hvis jeg lytter inn mot gården. 100 etasjer over meg i sangenes tårn. Hadde ikke noe valg, det var bestemt fra før. Jeg ble født med gyllen stemme og gehør, og engler sang på engelsk. A pianist is born. Og bandt meg med makt til en pakt her i sangenes tårn. Så du kan stikke dine hvor du nåler hvor du vil. Dukken ligner ikke meg, og du får det ikke til hvis noen tror få en melding der ved inngangen står. Det for lyst til at noen kan drepe deg her i sangenes tårn. Kanskje jeg blitt bitter, men det en ting jeg vet. De rike suger kraften i hemmelighet av bohemenes favntak. Hevnen kommer dommedagsmorgen. Men jeg kan jo ta feil, man hører stemmer her i sangenes tårn. Du står på andre siden der, det kan jeg se. Vet ikke når elven ble så bred. Jeg elsket deg en gang for lenge siden, min venn. Nå brenner broene vi krysset av. Jeg fortsatt for nær alt jeg reiste fra. Vi trenger aldri, aldri, aldri mer å miste det igjen. Så nå tar jeg farvel med deg for godt. I natt blir vi flyttet til et annet slott, men du vil høre fra meg i noe annet sommermorgen. I form av kjærlige ord som viskes fra sangenes tårn. Kjærlige ord fra sangenes tårn.